igjen, og det jo en gjeng som har internasjonale, altså folk kjenner til det internasjonalt, på grunn av, spesielt på grunn av Skriket. Men det her handler om så jævlig mye interessant, for det handler om Tveita ble jo bygget utenfor Oslo på 60-tallet, og det skapte jo denne gjengen. Det var jo innflyttet, det var jo billig, ikke sant? Det var innflyttet fra hele landet, mye enskilde mødre, som ikke klarte å holde kontroll på disse bajasene. Så der skapte jo vi et problem. Og det bare eskalerte jo, ikke sant? Og flere av disse gutta var jo for eksempel idrettstalenter. Han ene hadde jo raskeste 100-meteren, spilte på Vålringa, og hadde bare spådd en lysende idrettskarriere. Sklidde helt ut, falt ut av samfunnet. Men det som skjedde med de fra de uskyldige rampestrekene fram til Skriket er jo ganske spennende. Og da har de levd altså en livsstil som er helt rock'n'roll, kan man si. Skjedde mye kult, og det skal vi jo gjenskape da på film. Er Tveita, er det sånn A-gjengen? Eller nei, det, har du noe med AB-gjengen? Kom det senere da? Det kom senere, ja. Dette var en store... Eller AB-gjengen var jo litt sånn... Var jo i den... Altså Tveita 1, mange sier at den varte jo så lenge, men vi snakker jo om fram til 94 da, hvor de stjal Skriket. Ja. Det var jo under åpningen av Lillehammer-OL. Det er ikke om du kjenner til det. Ja, du har fortalt det før. Under åpningsseremonien på NRK 1. Ja. Ja, og da var det ikke en kjeft i gatene. Nei. Da tok de en stige og gikk inn på Nasjonalgalleriet og hentet Skriket. Og tegnet takk for dårlig sikkerhet bak... maleriet, og gikk ut igjen. Og dagen etterpå så var det da på CNN, var det liksom første stoffet, mens alle hadde forventet at det skulle være åpningen av Lillehammer-OL. Så de var jo, de hadde humor også da. Så det er så mye kule historier der som vi holdt på med. Men det er jo litt det der unge skyldige folk som ender opp med det største internasjonale kunsttyveriet. Det er jo litt morsomt. Og så sklir det jo selvfølgelig helt ut etter det, og da kommer jo alle disse her andre gjengene inn også. Det var jo mange av de A- og B-gjengene i den perioden, men det var jo da at Tveita-gjengen var veldig, fra 80 til 90, begynnelsen av 90-tallet, sentral, kanskje den mest kjente gjengen. Alle minibanktyverier og det ene og det andre. Det jeg tenner på der er jo igjen enkelte personer da, ikke sant, som har kanskje klart seg ut av det miljøet. Som i dag er en vanlig mann i gata, som har en strikk som er helt syk. Det har vært verden over, det har vært i Monaco og holdt på med ting, altså det er masse spennende stoff det. Og den biten synes jeg er kul å jobbe med. Samme skjer jo der. Jeg har jo holdt på med dette her i 10 år, ikke sant, at dette er en kul greie, men det er jo venner av meg. Så dette er jo folk som kanskje også fortjener å få historien fortalt, for de er ikke svin, ikke sant. Jeg har også masse venner i AAB-gjengen, det er jo svin, mange av dem. Ordentlig svin, de fortjener ikke oppmerksomhet. De har utnyttet andre mennesker og holdt på. Jeg liker ikke den typen. Dette er jo folk som på en måte har kanskje sett noen smutthull. Da, de har aldri ranet eller slått ned folk med hammer. Ikke sant? De er ikke på det nivået. De er mer, hva skal vi kalle det da? Katt og mus med systemet? Eller? Ja, det er litt der, og så er de mer charmører. Da, ikke sant? Du har jo sett den Thomas Crown Affair. Ja, det er et eksempel på hvordan de opererer da. Litt den charmen som Catch Me If You Can også, den, Ja, det samme konseptet, ikke sant? Ja. Og ting som de har tatt har jo gitt andre kanskje som har trengt det da, uten at jeg skal dra noe parallell til Robin Hood liksom. Men de er ikke noen for å bygge opp et kriminellt imperium, ikke sant? Men det sklir jo ut på et eller annet tidspunkt. Ikke sant? Det går for fort, og det kommer rus inn i bildet, og så skjer det en og det andre. Det er ikke det det handler om. Det handler om den perioden fra de er små til alvoret tar dem da.